Hei! I denne videoen skal vi se på Samsungs nye 65-tommer i 7-serien. Den har et sylskarpt bilde, den har et lekkert design og en utrolig god smart-TV-funksjon. Den avanserte UHD-dimming-teknologien gir optimale kontrast- og fargenivåer på TV for Ultra-HD 4K-visning. Dette betyr en dyp og rikelig sortnivå og livsaktige farger. TV-en kommer med UHD-oppskalering. Dette betyr at hvis du ser på et bilde som ikke er ment for 4K, så vil TV-ens prosessor oppskalere bilder til best mulig bildekvalitet for TV-en. Dette vil gi deg en ekstremt god opplevelse, selv om du ikke ser på et originalt 4K-innhold. Med Samsung sin smart-TV-funksjon så kan du enkelt bytte mellom apper og innhold, uavhengig av hva du ser på. Du kan for eksempel sitte og se på Netflix og en serie du er veldig glad i, men så vil du se på fotballkampen som går direkte på TV. Du vipper over på direktesendt TV, og når fotballkampen er ferdig, hopper du tilbake inn i Netflix og fortsetter filmen akkurat der du slapp. Med Samsung sin nye 4-kjerners prosessor vil du merke at reaksjonstidene og lastingstidene på smart-TV-en vil bli betydelig mye raskere. Dette vil oppleves spesielt når man bytter mellom innhold og nettleser. Samsung 7-serie har det lille ekstra på flere punkter. Det har et lekkert design, det har en utrolig rask smart-TV-funksjon, det har et fantastisk sortnivå, og det har en utrolig bra bildekvalitet. Takk for at du så på, og ikke glem å følge oss på Facebook, YouTube og Instagram.